Fulham-direktør bekrefter Carvalho-avtale. Velkommen til pausepraten tirsdag 3. mai ved Arve Vassbotten. For to uker siden kunne Fulham slippe jubelen løs etter å ha sikret seg opprykket til Premier League på første forsøk etter fjorårets nedrykk. Mandag sikret de også titlen i Championship da de knuste Luton hele 7-0 på hjemmebane. I et intervju i forbindelse med kampen har klubbens nestleder og direktør for den sportslige driften Tony Khan gått veldig langt i å bekrefte at Fabio Carvalho blir Liverpool-spiller til sommeren. Jeg liker Fabio veldig godt, han er en spiller vi alltid har hatt troen på fra akademiet til førstelaget, og vi hadde virkelig likt å beholde ham. Men vi har gjort en avtale som er til det beste for klubben. Og det har gått strålende siden avtalen ble klar, for han har virkelig vært en sentral del av laget i kampen om opprykk, sa Khan til The Athletic. Det nærmer seg en måned siden journalister som følger Liverpool tettest, som blant annet Paul Joyce i The Times, kom med nyheten om at avtalen var på plass mellom Liverpool og Fulham. Overgangssummen er på 5 millioner pund, men kan øke til 7,7 millioner pund dersom visse klausuler blir oppfylt. Men så langt er disse opplysningene fra Khan det nærmeste man har kommet til en offisiell bekreftelse. 19 år gamle Carvalho er på utgående kontrakt, men Liverpool ønsket å hente spilleren ved å betale en overgangssum i stedet for at en tribunal skulle bestemme prisen. Carvalho har levert 18 målpoeng på 35 kamper for et Fulham-lag som har herjet på nest øverste nivå under ledelse av Marco Silva denne sesongen. Tirsdag kveld skal den andre semifinalen i Champions League mot Villarreal spilles. Liverpool dominerte stort i den første kampen. Villarreal kom til få sjanser, og Liverpool vant 2-0. Men Klopp forventer en helt annen kamp når returoppgjøret spilles i Spania. Champions League semifinal is the most important game you can play. Maybe it's the second most important game you can play. Maybe the final is more important, but for this moment it's the most important game you can play. And that you never know if you will reach a semifinal again, if you ever have a chance again to go to the final. You never know. We have an exceptional team here, and nothing is for granted. You need luck in moments, all these kind of things. So you better treat it carefully and be ready, but we will be ready. Everything what we are is required tomorrow night. That's it. We have to be ready to play a top game, because they will, how I said, they will go for us. They will high press, they will try to play much more football than we allowed them in the first game. For Trent Alexander-Arnold er dette hans tredje opplevelse med semifinale i Champions League, til tross for at han bare er 23 år gammel. Han håper nå det skal bli mindre dramatisk i semifinalene enn det var i 2018 og 2019. I 2018 ledet Liverpool 5-2 etter første hjemmekamp mot Roma, men det ble 6-7 sammenlagt etter 4-2 i Roma. I 2019 ledet Barcelona 3-0 fra bortekampen og ble slått 4-0 på Anfield. Looking back on the two previous semis, we made it quite difficult for ourselves, especially in them second legs. We've had to dig deep and see the game out, so hopefully tomorrow we'll be able to do it a little bit easier than what we had previously. But you don't take these things for granted. You know that, you know, the four teams left in a Champions League campaign are always up there with the best teams in the world, so we're expecting their fans to be really pushing them on and making it difficult for us, likewise with the way they're going to play as well, so we're expecting a difficult game. Roberto Firmino nærmer seg spill igjen etter å ha vært ute med skade siden semifinalen i FA-cupen mot Manchester City for drøye to uker siden. Jürgen Klopp sa mandag at brasilianeren løper igjen etter å ha slitt med en smertefull ankelskade. Firmino er med laget til Villarreal, men er ikke i kamptroppen. Klopp kunne også meddele at resten av troppen nå er friske og skadefrie. Divo Origi, Curtis Jones og Kostas Tsimikas slet med mageproblemer i forrige uke, men det ser ikke ut til at flere spillere har blitt smittet. Villarreal-manager Unai Emery har på sin side meddelt at den viktige spissen Gerard Moreno er klar til kampen, men Danjuma er usikker. Historien i både Champions League og i Liverpool under Klopp viser at det ikke trenger å være noen ulempe å spille borte sist. I Europa har Liverpool under Klopp vært involvert i 15 dobbeltoppgjør før årets semifinale. Det har kun blitt tap sammenlagt i to av de 15 dobbeltoppgjørene, noe som er en utrolig bragd i seg selv. Begge gangene avsluttet Liverpool med hjemmekamp, og begge gangene kom motstanderen fra Madrid. Det betyr at Liverpool har vunnet samtlige fem ganger der bortekampen har vært avgjørende. Vi får håpe at den statistikken fortsetter i kveld klokka 21 i en kamp som vises på TV2 Sport 1. Til slutt skal vi til Community Shield, som spilles mellom FA-cupvinneren og serievinneren. Siden serien starter 6. august på grunn av Qatar-VM, skal denne kampen spilles allerede 31. juli. Det er samme dagen som finalen i fotball-EM for kvinner spilles på Wembley.
Nå ligger det ifølge Daily Mail an til at Leicester og King Power Stadium har vunnet kampen om å få være vertskap for finalen. På King Power Stadium er det plass til 32 000 tilskuere mot Wembleys 90 000. Du har akkurat lyttet til Pausepraten det siste døgnet med Liverpool fra Liverpool Supporterklubb Norge. En nyhetssending som legges ut på alle hverdager. For flere nyheter, besøk liverpool.no.